Hjertelig velkommen til Hekta på Turs pulkskole. Og nå har vi vært så heldige at vi har fått med oss ekspertise fra fjellpulken. Velkommen hit, Tor Gunnar. Takk for det. Og du har bra erfaring med pulk, ikke sant? Ja, jeg har blitt noen kilometer. Jeg håper jeg har noe å bidra med da. Vi gleder oss, så la oss bare sette i gang da. Pulk er jo noe man ofte ser på TV når det gjelder ekspedisjoner og lange turer da. Men hva er det som gjør at pulk er så bra for vanlige folk også som ønsker å komme seg ut på vintertur? Ja, det gjør det jo rett og slett enklere å komme ut, tenker jeg. Fordi at du får jo med deg det du trenger. Du trenger mye mer utstyr på vinteren enn det du gjør på sommeren. Og du kan få med deg litt mer sånn ekstra koseutstyr. Altså, du kan få med deg litt ved, og du kan få med deg mer brennstoff, mer mat. En ekstra dunjakke kan du få med deg. Og i tillegg så har du dette her med at det er mye, mye enklere å forflytte seg med noe som henger bak enn noe som henger på kroppen. Ikke sant? For balansepunktet blir litt feil når du har en tung sekk på ryggen. Ja, da får du tyngdepunktet veldig høyt, og da hvis du ikke er veldig trygg på ski eller på truger eller hva det måtte være, så blir det jo da veldig kronglete med en veldig tung sekk, spesielt i løsene for eksempel, så blir det jo det. Og så er det jo fantastisk å komme seg ut på vinteren og kjenne liksom vinterlufta og få den mestringfølelsen da. Det er helt gull. Altså, det er noe alle burde gjøre. Altså, det er i hvert fall min favorittårstid for overnatting i telt er vinteren. Altså, det å beherske elementer og det å vite at det er 15 minus utenfor telt, så kan du sitte i telt og ha det godt og varmt, og du kan kose deg og stå opp og få en sånn gnistrende vintermorra da. Når du lukker opp teltet da, det er helt ubetalende. Det er helt magisk, så alle bør prøve å komme seg ut på en vintertur med pulk. Det er helt fantastisk. Ja, og det er kjempefint, og sånn skal du bare 50 meter fra bilen og slå opp en leirplass, så slipper du å gå flere vendinger, det er lettere å gå. Skal du inn til hytta di, kjempefint å ha en pulk. Som hvis du har en bit å gå til hytta, så er det ekstremt mye lettere enn da å måtte gå bare etter sekk eller påser da, for en saks skyld. Ikke sant? Så en eller annen form på pulk da er helt gull. Vi prater jo med veldig mange kunder som har lyst til å liksom komme seg ut om vinteren, men som kanskje synes det kan være litt utfordrende med ski da, selv om mange nordmenn er jo født med ski på beina. Men alle er jo ikke like trygge. Og det som vi ofte anbefaler er jo truger. Hva er din erfaring med pulk og ski kontra truger? Jeg tenker at hvis du skal gå langt, så er ski å foretrekke. Du flytter deg jo fortere bortover. Men hvis du da er utrygg på ski, kanskje nesten ikke kan gå på ski, så er jo truger helt suverent. Fordelen med truger er jo at du har veldig god støtteflate. Du går stødig, og bruker du staver i tillegg, så er det jo omtrent umulig å gå over ende. Og du har veldig godt feste både oppover og spesielt nedover, for det er klart at når du går med en pulk bak deg i nedoverbakker, så får du et bra skyv. Og hvis du da har truger, så vil jo det være omtrent 100% friksjon når du går nedover, så du slipper å få den der kraftige dytten bakfra da, av pulken. Og selvfølgelig i løsene så er jo da også truger helt suverent, hvor du da får et breit og fint spor som pulken kan gå i, så at det er mindre sjanse for at du får pulkevent og sånne ting da. Men går du i kjørte løyper, så kan du til og med gå med vanlig løyperski, hvis du er trygg på ski. Det går helt fint. Så det eneste jeg pleier å anbefale folk er at de ikke går i selve spor og kjører som det. For det er ikke så veldig populært at du går imellom eller i skjøytetrasseen. Ja. Fordelen med truger er at det kan jo alle bruke. Det er superenkelt og det er det. Veldig, veldig gøy også. Ja. Da tenkte vi å vise dere litt om de forskjellige typer pulk, for det er jo en del å velge, og Tor Gunnar, hva er det som liksom er forskjellen på de forskjellige typer pulkene? Ja, den vi har her, det er da det som heter en transporter, altså et plastbrett da. Og det som er det fine med det plastbrettet er at det er en veldig fin innstegspulk, tenker jeg. Altså den er i rimelig pris. Du får den ferdig med fester, med strikk. Så den er bare å rusle ut på tur med den. Og den tåler det utroligste. Så denne her er jo fin bare sånn å ha for eksempel til hytta, bare kaste vedsekker og alt mulig alt oppi. Du kan bruke den som akabrett, ja, og du kan dra isviske, helt nydelig. Og hvis du da skal på litt lengre tur, så kan du da, hvis du tar med deg en sånn bag, så vil du da dekke hele pulken,
så har du da alt du skal ha med deg også inni en bag, da, så ligger ikke og flyter løst i pulken. Ikke sant? Smart. Ja. Så det absolutt for de som ønsker å på en måte starte og utforske vinterfriluftslivet da, med pulk, så det her en veldig fin investering. Glir litt dårligere enn de lakkerte selvfølgelig, men ikke veldig stor forskjell. Ikke sant. Så hvis du vil ha kneppet opp, da det den typen her da? Da det cross country som vi går på, som da et støpt glassfiberskrog, som da lakket og hvor du har da et eget transporttrekk som da festet i pulken. Mm. Og du har da masse festereimsystemer, og du har strikker som holder dette her sammen, sånn at du får komprimert det, sånn at det ligger stødig og godt i pulken din. Mm. Så for en typisk nybegynner så vil den her også være et bra, hvis du tenker at du skal bruke pulk litt mer enn den typen her. Ja, det jeg helt enig. Og hvis du vil ta det enda lenger da, og du tenker at pulk det noe jeg har lyst til å gjøre en del av fremover, eller det her blir kanskje for smått? Ja, for den cross-country går jo opp til 144 cm, sånn som vi har her. Hvis du da vil utvide mer, så har vi da de som kalles Explorer som står bak der, som da lengre, og de har også mye mer solid forankring av duken i skroget, sånn at de tåler mer belastning der. Det en del festekroker på sidene, som gjør at du kan stramme opp og komprimere last enda mer. Og så kan du skifte ut da meiene, for de blir jo slitt etter hvert. Spesielt hvis du går på mye sånn skarefør og sånne ting, så vil det jo slite, så da kan du skifte dem veldig enkelt ut på Explorer-pulken da. Mm. Så bra. Så det litt å velge, så det gjelder egentlig bare å finne den pulken som passer ditt behov da. Det det. Mm. Men litt mer sånn med tanke på størrelse, vi jo en familie på 4. Ja. Hvilken type størrelse på pulk vil du anbefale til oss? Det kommer selvfølgelig litt an på tur, og det kommer litt an på hvor lenge det skal være borte selvfølgelig. Og eventuelt hvor mye dere vil bære i sekk i tillegg. Så 144 da, eller transporter der som 155, kan fint brukes. Hvis det en familie på 4 da, så blir det jo 4 sovepåser, det blir 4 dunjakker, det blir 4 underlag, et stort telt. Så da må man nok beregne at kanskje noen må ta noe i sekk, for eksempel i lette tingene da, som dunjakke, sovepåser og sånne ting, er fint å ta i sekk på ryggen for kanskje den som ikke drar pulken da. Ellers så kan du også bære sekk selv om du drar pulk. Mm. Mm. Så da det holder med en sånn pulk på 144, men vil du da slippe å ha ting på ryggen, så må du da opp i størrelse da, til i hvert fall den 155-transporteren, eller over på faktisk da, de Explorer-pulkene som fra 154 oppover. Mm. Hvis du alene på tur, eller med kjæresten kanskje, så den her... Ja, du klarer i hvert fall alene, så klarer du en ukestur med den her, hvis du litt smart på pakkinga. Mm. Det gjør det. Han kan bli litt høy, men det funker. Ja, det gjør det. Så når du har etablert hvilken størrelse du skal ha på pulken, så jo neste å finne ut hvilket type drag da. Mm. Der også jo noen varianter. Det det. Du har det stive draget som du holder der, som er da et glassfiber- og aluminiumsdrag, og så har du da tevdrag da, som er liksom de to alternativer du har. Ja. Som en fersk pulkbruker, hva anbefaler du da? Da hadde jeg helt klart gått for det du holder der. Ja. For der får du da en mye bedre kontroll på pulken. Du vet alltid hvor du har pulken hen, og du har muligheten til å styre pulken med å ta i draget og sånne ting, så at du har full kontroll hele tiden. Så det er i hvert fall å anbefale for nybegynner og de som vil ha noe som funker på alle forhold. Da. Mm. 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 Så taudrag er for litt mer avanserte brukere? Ja, for meg så bruker jeg tau når jeg går på i flatt terreng på vidde for eksempel. Da det veldig behagelig å gå med tau. Og en fordel der at du selvfølgelig slipper å klikke deg ut. For eksempel hvis du skal ha noe bak i pulken, så kan du bare gå fritt bak, og så har du tilgang. Men samtidig så det jo vesentlig mye mer krevende i nedoverbakke for eksempel, da, enn det et stivt drag er. Ja. Mm. Så det det som du skal ha hvis du skal ha noe til alle forhold, da. Og spesielt nybegynnere, tenker jeg, da går du på det faste. Ja. Men hvis du gira på å se hvordan man lager et taudrag, da, så kan du sjekke ut videoen vår på det, for der har vi en egen liten video. Da har vi jo valgt oss en pulk, og vi har funnet ut hvilket drag vi skal ha, og det neste jo type sele, for her også finnes det jo noen forskjellige varianter. Det gjør det.
kan jo starte her borte med da det som standard selen, som da den som har fulgt fjellbruken i alle år, som mange kjenner til, med enkle reimer over skuldre, et halvstift belte, og du har også låreløkker da, som du kan ta på deg for å slippe at selen glir opp. Fungerer veldig fint på pulker opp til en 50-60 kilo, fungerer det veldig fint. Hvis du da skal videre ha tyngre pulk enn det, eller ønsker mer støtte, så er det jo da ekspedisjonsselen som er neste steg da. Ja. Den har et mye stivere hoftebelte, og så har den også en veldig mye kraftigere stroppesystem da, over skuldra, som fordeler belastningen utrolig godt, så du også kan ta mer vekt på skuldra. Da. Her blir det jo ikke så mye du tar på skuldra. Nei. Så har du tredje alternativ. Det er sekk med trekksele i, hvor du da har festepunkter på hoftebeltet, hvor du da kan sette deg inn da, om det er taudrag eller om det er stiftdrag du går med. Fordelen med det er at da har du jo ting lett tilgjengelig, som du ønsker å ha lett tilgjengelig. Dunjakka di, matpakka. Ikke sant? Ja, tørre votter. Alle tre fungerer veldig fint. Så bra. Så her også er det jo egentlig bare å finne sitt bruk, og velge den type sele som passer for seg da. Så er jo sitt bruk. Tusen takk for veldig gode tips, Tor Gunnar. Jeg har i hvert fall blitt veldig mye klokere på hvilken type pulk, drag og sele som jeg skal velge. Det er godt å høre. Så jeg håper du også likte videoen, og hvis du har lyst til å lære mer om pulk, følg oss på neste del av Pulkskolen, hvor vi skal snakke om pakking av pulk. Og ikke minst, husk å følge oss på YouTube og trykk på bjella hvis du har varsel hver gang vi legger ut en ny video.